disse brødrene her er så spreke i den alderen de er nå. Hvordan var det ikke da de var i ungdommen? Skikkelig trykk. Nå synger de siste verset og koret en gang til, og så synger vi med. Mange har sett, har sittet og nynnet med, men nå synger du med av hele hjertet. Min Jesus, han lever. Halleluja. Sing it to me.